vi skal ha middag for deg på søndag. Ved siden av å være mor til Fabian Stang fikk Wenche Foss i 1953 en gutt med Downs syndrom. Tommeliten, som hun kalte han, døde som fireåring. En erfaring som la grunnlaget for et livslangt brennende engasjement for de som faller utenfor i samfunnet. Jo, jeg er ganske stolt av en sak, og det var en liten mongoloid som skulle henrettes. Og dette redselsfulle gjør, som de gjør borte i Amerika. Og da var det Amnesty, og jeg, vi sto på, og så vant vi saken. Og han lever den dag i dag.